Da er vi over på look 3. Dette er den mer sånn ekstra dramatiske, litt sånn out of the box 17. mai-looken. Som jeg ikke har gjort den da, som man ser. Jeg har allerede lagt på basen, foundation, concealer og litt bronzer. Og så skal vi over på one of my favorite steps, som er blush, eller spesifikt kremblush. Og da tenkte jeg å vise disse to. Det er to forskjellige blusher, en er litt lysere. Denne har trendet veldig mye på TikTok, den har sin orgasm blush. Og så er det Iconic London sin blush i Fearless Flush. De er litt to forskjellige igjen, den er litt mer sånn dark grape color, og den andre er litt sånn lysere rosa. Tenkte å ta en på hvert kinn. Vi kan begynne med Narsin. Den har en pump som er ganske praktisk. Jeg har sett mange som ikke bruker pump, for de tror at den ikke kommer med pump. Den kommer med pump. Denne er veldig rennende, så anbefales å være litt sånn. Og den går en lang vei. Jeg har bare det. Så jeg gjør bare sånn, eller ja. Og så bare litt sånn. En av favorittingene mine, hvis jeg ikke bruker sminke, så tar jeg alltid på bittelitt blush, og det liksom gjør at man ser mye mer life, for mye mer liv i ansiktet. Og den her er veldig fin, og den ødelegger ikke sminken under, som føler jeg er sånn det største problemet med kremblush. Og så er den, det er egentlig det. Ikke så vanskelig som man tror. Du kan også blende ut med en kost, men siden den er veldig pigmentert, mye mer enn jeg trodde selv, så er det ganske fint å ha en sponge, fordi da soaker den opp litt mer av produktet. Og så liker jeg ofte å ta det litt inn sammen med litt opp, liksom nesten inn i øyebrynet her. Og så kan man ta litt sånn hvor som helst, tenker jeg, for hvor du føler for det. Tenk bare å gjøre samme. Denne er litt dypere og litt mer rosa, eller den andre er litt mer coral slash rosa. Jeg er mest fan av begge fargene egentlig, men sånn litt rosa, får litt mer, for jeg liker litt sånn dramatiske blusher. Fordi det er veldig fint. Så, men når det gjelder sånn hverdagen, så liker jeg veldig godt å bruke kremblush, for det er litt mer sånn naturlig, og blender veldig fint, og det ser litt ut som at du bare rødmer hele tiden, som alle vil, ikke sant? Neste steg, highlighter. Og da er denne Lumene Invisible Illumination Liquid Highlighteren veldig, veldig, veldig bra. Den er i fargen Rosy Dawn. Jeg tror jeg har snakket om den på TikTok veldig mye. Men den er liksom veldig naturlig og gir veldig fin glød og ikke er sånn chunky glittere. Noen ganger er chunky glittere veldig fint. Andre ganger er det ikke like praktisk, ikke sant? Så jeg bare tar liksom litt dråper sånn, og handy dandy sponge, og bare blender det samme litt oppå blushen på en måte, og så funker det veldig fint. Base done. Nå har jeg gjort det ene øyet. Dette er litt mer sånn dramatiske looken som jeg sa i stad, så jeg har igjen tatt på gems, bare en litt annen versjon, og så ser det ut som at jeg har eyeliner, men jeg har ikke det. Fordi jeg bruker gemsene som eyeliner. Sånn er litt mer sånn dramatisk, men ser også ikke så dramatisk ut. Litt sånn Euphoria-type it, som jeg synes er veldig kult. Igjen, begynner med eyeshadow primer, men nå som vi ikke har like mye farge på blokket, så kan du selvfølgelig bruke concealer. Man kan egentlig bruke concealer. Altså, jeg noen ganger synes concealer er bedre. Men i hvert fall eyeshadow, en eller annen base primer, noe som gjør at det er litt sticky, er viktig hvis du skal gjøre litt mer dramatiske ting. Sånn som nå. Og så tar jeg en fuktig svamp, og bare patter alt inn på lokket. Så tar jeg til Linda Hallbergs Cosmetics Color-palette, og vi skal bruke de to fargene. Jeg tar først den fargen beige, som er sånn litt sånn oransje-lysbrun,
Og så går du på toppen av creasen og lager rett og slett en linje. Nå skal vi ikke blende så mye. Wow. Selvfølgelig blender litt, men det skal liksom man skal liksom tell at det er en man skal liksom se at det er en linje der da. Og så tar jeg samme farge og skygger liner stedet. Du ser mening. Så jeg liksom og bare legger den der du ville hatt eyeliner, så det gir litt den eyeliner-effekten. Uten at det er det. For da ser det finere ut når vi tar på gemsene etterpå, eller man kan også, det ser også ganske fint ut alene. Så skygger du de sånn at begge de går liksom ut inn i bronzeren. Ja. Så tar jeg fargen brown, som er sånn en litt sånn mørkebrun. Og begynner ytterst og skygger den linjen vi akkurat lagde med den lysebrun fargen. Og gjør samme bevegelser, samme alt, bare med en litt større kost. Det viktigste er liksom at det ikke klasjer, at du ser at det går to streker da. Og så tar jeg liksom fargen den hvite og tar det litt over lokket for å ha den lyse popfargen på midten. For å gi effekten at det går to streker nå. Da tar jeg igjen gems fra Makeup Store. Dette er gemsen som heter Stars Sparkle. Og så har jeg plukket ut gullgemsene fra det. Og de skal vi ta på eyeliner stedet og under, så det blir liksom hele lokket. Vippelim. Så bare begynner jeg. Prøver å holde cirka lik avstand som det andre øyet. Så er det bare å kjøre på. Men det som er veldig praktisk med dette vippelimet er at det kommer med sånn applikator i stedet for sånn tube. Så du kan liksom bare prikke hvor du vil at gemmen skal gå, og da er det mye enklere å være presis. Og så tar jeg det liksom en gem ut av øyet da, hvis det ga mening. Så det går liksom, de følger hele vippelinjen, og så en ekstra for eyeliner-effekt. Da er du ferdig med overdelen. Da var det underdelen. Så da tar jeg bare og tar samme farger lett under øynene. Og så tar jeg den brune i våtkanten. For å få litt sånn mer dramatic look på en måte. Og det kan du godt ta og bare lage en svak linje under diamantene, og så en i inner corneren. Jeg tok 5 under. Bare sånn akkurat under. Kan jo selvfølgelig variere hvor mange man vil ha, og øyestørrelse og alt. Men jeg tok i hvert fall 5. Mascara, as usual. Og så under øynene, bittelitt mascara. Ikke for mye, så det ikke går for mye over gemsene. Men bittelitt. Og så kan du tenke kanskje at det er vanskelig å ta på vipper. Jeg trodde det jeg også. Not gonna lie, men det var det ikke. Så det klarer du. Men det kan se feil ut. Da er jeg ferdig med øynene. Very much like them. De er litt sånn langt unna, så er det sikkert sånn, åja, litt sånn regular glam, og så bare pfff. Ikke sant? Men jeg skal gå opp til leppene. Samme liner som vi brukte i sted. Makeup Store sin Plump Delight. For den er litt sånn rosa nude-aktig. Ja. Så bare liner jeg de ganske vanlig. Og så gjerne farge de
bitte litt inn nede. Babur sin super soft lip oil i Pearl Pink. Skal jeg gå og gjøre håret.